Signe! D2 har skrevet til meg. D2 har skrevet til meg. De vil gjøre intervju. Nei, det jo narsissistene som kommer seg opp og frem I verden. Hvorfor jobber du på kafé da? Fordi jeg ikke narsissist. Og så en kjæreste som heter Thomas. Kunstner. Han ikke sånn den beste kjæresten å ha I det her. Litt sånn helt obsessed på sin egen karriere. Jättebra, der har du den. Nei, jeg kjæresten. Aha, oi, det var interessant. Ja, det hadde jeg ikke nevnt. Vi får se. Hei, Yngve. Det virker jo som at jeg den første I verden som har det. Jeg har fått sett litt på prøveresultatene dine. Det litt sjokkerende, dette her. Kan ikke du ta et bilde av meg? Hva det som bruker det til? Jeg skal legge det ut, så folk vet hva som har skjedd. Jeg ble ikke syk sånn uten videre. Det faktisk noe jeg har gjort med vilje. Spør folk meg da? Nei, egentlig ikke. Hva det som har skjedd, Signe? Det har blitt litt verre, liksom. Å, herregud, Signe. Er du stolt av meg? Ja, det det.